I forhold til XLH, så er det jo da hva er det vi har gjort? Det er en nokså ny gruppe for oss på TRS. Eller det er en av de nyeste gruppene vi har, som er litt større. Altså, vi har noen ultrasjeldne som vi har fått, men av større grupper så er XLH noe ny. Og det vi da gjør når vi får grupper sånn, det er å ha læringsopphold, som vi pleier å innkalle de vi har kontakt med. Og det gjorde vi også på denne gruppa. At vi springer litt her, men altså, vi kommer rett fra et kurs nå med 10 brukere og 3 pårørende. Der hadde vi håpet å ha med flere, både barnefamilier og flere av de som er registrert, men det fikk vi ikke tak i denne gangen, og noen uforutsette forfall fikk vi, men vi fikk en veldig fin gruppe på 10 da, med pårørende, som vi lærte mye av, og som vi skal snakke litt om også i diskusjonen her, og hvilken læring vi har fått av det. Men det kurset vi hadde nå, starten på denne uka, det var en følge av et læringsopphold hvor vi hadde, da vi var helt nye med gruppa, så sammenkaller vi de vi har kontakt med til et læringsopphold hvor vi har mer et intervju, at det er mer at vi intervjuer og snakker med brukerne der de er, for å se hva vi skal legge vekt på, og hvor vi skal, ja, hvor skoen trykker. Og det gjorde nok at vi hadde det læringsoppholdet, gjorde nok at vi lettere fikk et program som faktisk traff, og det har vi vel allerede fått en inntrykk av, at det programmet vi hadde denne uken traff godt, og at det var det brukerne faktisk var opptatt av, som vi snakket om. Og uten muligheten for kommunikasjon med brukerne, så ville vi ha hatt problemer med å finne ut av hva de faktisk opplever. Det er ikke nok å lese forskningsrapporter på å se hva som er problemstillingen for XLH, men vi må også ha litt hands-on kontakt med dem. Ja, det er forholdsvis mye informasjon og kunnskap om diagnosen. Det skal Trine si litt mer om hva som finnes av det, og det så vi, selvfølgelig så leser vi oss opp før vi setter i gang med kurs og sånt på hva som finnes. Men det er også viktig erfaringsutvekslingen. Og vi hadde også på kurset her nå informasjon om hvordan stifte forening, interesseforening og ha oppfølging med brukerorganisasjonene. For det er ofte et viktig arbeid for å ha brukerperspektivet inne. Men det er ofte en nokså stor jobb for brukergruppene, og det er avhengig av at de rette personene de rekker hånden i været og tar den jobben det er å stifte forening. Men det var også en del av oppholdet vårt da. Så vi hadde da samtaler med den danske foreningen, som er veldig godt etablert, og de hadde kommet innspill og samarbeidet gjerne videre. Vi hadde de 10 som vi hadde inne på kurset, var i veldig mange aldersgrupper. Det var fra 80 år og nedover, så vi fikk jo innspill på både det å bli eldre med diagnosen, og ting man burde kanskje ta hensyn til, pårørende effekter av diagnosen, og ja, mange sider av diagnosen som vi fikk nytt syn på. Så det var et godt kurs, og spennende læring for oss, og håper vi får formidlet litt av det til dere nå. Det var egentlig det vi tenkte å si fra om TRS og fra de siste kursene vi hadde. Og så tenker Trine å si litt om hva som finnes der ute. Sånn. For jeg skal gi en liten smakebit på noe av den forskningen vi har funnet om det å leve med XLH. Så det blir ikke en fullstendig litteraturgjennomgang. Til det var også tilfanget av artikler alt for stort på den tida vi har til rådighet. Men som forberedelse til både læringsoppholdet og dette kurset, så har vi satt opp et fast søk i PubMed om XLH. Og vi har laget oss en EndNote-base hvor vi kan sortere artikler på tema. Og det er noe av det vi har funnet som jeg skal presentere. Og noe av det vi har snakket om er jo også at vi synes vi finner overraskende mange artikler og studier om det å leve med XLH sammenlignet med en del av de andre sjeldne skjelettilstandene vi har, som for eksempel Levi-Weill og multiple osteokondromer. Og det kan vi jo diskutere videre hvorfor det er sånn, men vi finner i hvert fall en god del.
Og jeg skal gi litt smakebiter av det. Og for de som blir nysgjerrige og vil lese mer, så ligger det fullstendig litteraturliste på slutten av presentasjonen. Men jeg skal begynne med å si litt om den her, som er en systematisk revyartikkel om sykdomsbyrde ved XLH av en som heter Sefrid med flere fra 2021. De har søkt i mange kilder fra 1974 til 2019 og inkludert 91 artikler og 44 konferanseabstrakt. Og det er beskrevet nærmere i artikkelen og også med kvalitetsvurderinger i supplementary materials. Men noe av det de beskriver som hovedfunn er at voksne med XLH, de opplever stort spenn av kliniske manifestasjoner, spesielt skjeletteformiteter og brudd eller pseudobrudd, smerter, tannproblemer, nedsatt fysisk funksjon og mobilitet. Nedsatt livskvalitet er det flere studier på, begrensninger i daglige aktiviteter som hjemmeliv og arbeid, stor sosioøkonomisk belastning, høyt forbruk av helsetjenester, og funnene tyder på at voksne med XLH ikke får god nok behandling og oppfølging. Og de konkluderer med at det trengs mer forskning om den økonomiske belastningen for helse- og velferdssystemet, samfunnet og pasientene. Men det er viktig å si at det ikke er studier fra Norge, så vidt vi har klart å finne. Sånn at vi vet jo lite om hvordan norske voksne med XLH har det. Hvor vi har kanskje et litt annet helsesystem. Og så tenkte jeg skulle vise fram denne rapporten som sikkert flere kjenner til fra den internasjonale XLH Alliance. Den har populærvitenskapelig framstilling av noen av funnene fra denne revyartikkelen, hvor de som er forfattere i revyartikkelen også er medforfattere på rapporten. Og den er supplert med forskning fra kvalitativ intervjuer både med fagpersoner og personer med XLH og fra foreninger i Europa. Og den er oversatt til norsk også. Og den har en fin figur som jeg har tatt med her som viser litt av de problemstillingene det handler om med å leve med XLH. Dette med manglende bevissthet, smerter, begrenset mobilitet, utfordringer på arbeidsplass og hjemme og økonomisk press. Og så skal jeg ta litt om noen andre artikler som stort sett er kommet etter denne revyartikkelen er publisert. De inkluderer studier både om voksne og foreldre som rapporterer for barn. Og dette er mye spørreskjemastudier, med, og også testing av funksjon på ulike vis. De fleste beskriver konsekvenser av XLH med tradisjonell behandling. Og de handler jo blant annet om fysisk funksjon, om mobilitet, lifelong impact og quality of life. Jeg skal si litt grann etterpå om hovedfunn ifra dem. Og også om noen kvalitative studier, der finnes det flere. Dette er fem artikler som var publisert mellom 2018 og 2021. Tilsammen ca. 450 deltakere med XLH. Og noe av de hovedfunnene vi ser fra disse artiklene, er jo at det er mye sammenfallende funn. De beskriver plager og symptomer, smerter, fatigue, muskel-skjelettpåvirkning og brudd, stivhet og nedsatt leddbevegelighet, spinalstenose, tannproblemer og begrensninger og utfordringer som i mobilitet, redsel for å falle, utfordringer i arbeid og dagligliv, psykologiske utfordringer og mental helse, og coping og resilience er temaer i disse artiklene. Og det beskrives også mangler. Mangel på forståelse fra helsepersonell, mangel på informasjon om diagnosen, og mangel på adekvat oppfølging og behandling. Så dette er temaer som går igjen,
Og artiklene har jo selvfølgelig både styrker og svakheter, og det er ulik bruk av forskningsmetode, og det må man gå inn og se og vurdere hver enkelt artikkel. Men det peker også på at her er det behov for mer forskning på mange tema. Og da er det spennende å trekke fram denne artikkelen av Mikute med flere. Rare musculoskeletal diseases in adults, a research priority setting with the James Lind Alliance. Og James Lind Alliance er en non-profit-organisasjon som setter sammen brukere, personer med diagnose, klinikere og forskere i et partnerskap for å komme fram til de viktigste forskningsspørsmålene innen et tema. Og her har de gjort det med sjeldne muskel-skjelett-tilstander. Og de tilstandene de har sett på her er fibrøs dysplasi og McEwen-Albright-syndrom, osteogenesis imperfecta og XLH. Og da er de kommet fram til denne topp 10-listen for sjeldne muskel-skjelett-sykdommer. Og der er det flere leve-med-aspekter som det pekes på. Både hva er årsaken til smerte hos personer med sjeldne muskel-skjelett-tilstander, og hva er den psykologiske påvirkningen med å ha en sjelden muskel-skjelett-tilstand, og også hva er den beste måten å håndtere fatigue på. Så der er det viktige forskningsspørsmål, og de er jo kommet fram til disse både gjennom litteraturgjennomgang og Delphi-prosesser. Så det er en spennende artikkel å se på. Og mange spennende forskningsspørsmål å jobbe videre med. Og så tenkte jeg skulle si til slutt litt om våre erfaringer da, fra både læringsoppholdet og dette kurset. Vi har jo, som Brede nevnte, ikke møtt mange, og mange av dere har helt sikkert møtt flere personer med XLH enn oss. Og vi har ikke møtt noen barn. Men det disse voksne forteller om er jo blant annet at de har smerter i store ledd som knær og hofter, muskelsmerter og mer uspesifikke smerter i tillegg til nakke-ryggplager. De forteller at diagnosen er til hinder for fysisk aktivitet. Det er flere som opplever tretthet, fatigue. De forteller at det er utfordrende å ha kapasitet til hjemmeliv og arbeidsliv. Og flere forteller om psykologiske utfordringer. Og så i hvert fall av de vi har møtt, så ser vi at det er få som har kontakt med ergo eller fysioterapeut eller andre fagpersoner i kommunen. Og vi opplever at veldig få har noen form for tilrettelegging eller hjelpemidler. Både hjemme og på arbeidsplass. Og vi spør oss jo om flere kanskje har behov for mer enn det de har eller vet om. Så hva tror vi er viktig? Det er jo selvfølgelig medisinsk behandling og oppfølging, men at det er viktig også å kartlegge konsekvenser i hverdagen og anerkjenne at det kan henge sammen med diagnosen. Vi opplevde jo at det er flere som har fått svar på at nei, det at de hadde smerter eller tretthet var sikkert noe annet. Og det tenker vi jo med vår erfaring med sjeldne bensykdommer, at det kan jo ha en sammenheng med diagnosen. Og vi tenker det er viktig å kartlegge begrensninger i dagliglivet, smerter og fatigue, og vurdere henvisning til lokal ergoterapeut og fysioterapeut, og kanskje vurdere henvisning til rehabilitering for noen. Og da tenkte jeg skulle reklamere for, vi viser den vel ikke nå, men vi har akkurat laget en ny film, som forklarer litt om hva rehabilitering kan inneholde, hva som kan være indikasjoner og hvordan man søker. Rehabilitering ved sjeldne bensykdommer heter filmen og ligger på TRS sin YouTube-kanal. Og der har vi tenkt at målgruppen er fastleger, men også personer med diagnose selv. For å kunne si litt om hvorfor rehabilitering kanskje kan være nyttig og noe å søke på. Da er planen at jeg skal gå litt inn på diagnosen. Noen av dere kan jo mye mer om denne diagnosen enn det jeg kan, og noen synes kanskje det er fint å høre litt mer. Så da starter vi presentasjonen.
Og så har jeg lyst til å starte med å si, fordi at her ser dere at nederst så står det Ansgar Heck, også på denne presentasjonen. Og jeg synes det er veldig hyggelig at du er med. Jeg har brukt noen av de slidene som vi brukte på mandag. På dette brukerkurset så hadde vi 2 timer med medisinsk informasjon, og det ble godt tatt imot. Vi hadde en fin dialog, og Ansgar og jeg gjorde det sammen. Og det viser jo også litt av behovet for at vi som jobber i kompetansetjenesten kan jobbe mye tettere med dere som jobber i klinikken og følger opp disse i behandlingsøyemed. Det samme gjelder jo med Katrine, hvor vi har en av de andre gruppene våre med osteogensis imperfecta, hvor det å jobbe sammen og at vi har muligheten til å være med på klinikkene og motsatt, betyr ganske mye hvis vi skal klare å lage de retningslinjene og oppfølgingsrutinene som TRS som kompetansesenter egentlig har ansvar for. Så vi ønsker oss jo enda mer av denne måten å jobbe på, og synes at dette er en fin mulighet til å forsterke det. Dere ser også at det står 2 andre logoer på første arket på presentasjonen. Jeg skal si bittelitt mer om det senere, men det ene er da Europeisk referansenettverk for endokrinologiske tilstander, hvor Ansgar og Co. er assosierte medlemmer. Og det andre er det europeiske referansenettverket for sjeldne beinsykdommer, hvor barneortopedisk seksjon sammen med TRS kompetansesenter har kommet inn som fullverdige medlemmer fra januar i år. Og så er det mye man kan si om det, både hvordan det fungerer og hvordan vi skulle ønske at det kunne fungere. Men det kan vi komme tilbake til litt senere. Når det gjelder XLH, så tenkte jeg skulle starte med å si litt om dette med klassifisering etter Orphanet. Noen av dere kjenner godt til Orphanet, og noen har kanskje ikke hørt så mye om det enda. Men det er jo da verdens største database på sjeldne diagnoser. Og de har et eget kodesystem som i langt større grad er spesifikt på disse sjeldne diagnosene enn det ICD-10 er. I dette kodeverket så er det mellom 7 og 8000 diagnoser som nå er kodet. Og da får du et helt spesifikt nummer som ikke er på gruppenivå, men som er helt nede på også disse mest ultrasjeldne diagnosene som noen av dere har hørt om å jobbe med. Og da har jeg hentet ut den grupperingen som gjelder XLH, som da kommer inn under sjeldne beinsykdommer. Og så er det da under primære bendysplasier, og så ser dere vandrer nedover til et nivå relativt langt nede under eksponert hypofosfatemi, som er helt nederst, og som da har ORFA-kode 99936. Og dette er også et kodesystem som nå er implementert på Oslo Universitetssykehus som et forsøk. Og vi bruker også disse kodene inn i både det overordnede sjeldenregisteret og også inn i vårt register på sjeldne beinsykdommer, som vi skal si enda litt mer om etterpå. Hvis dere har noen spørsmål til det, så still gjerne dem, fordi det å lære seg å bruke Orphanet og søke opp via Orphanet gir også tilgang til informasjon om brukergrupper ute, forskergrupper ute, clinical trials, andre ting som rører seg på sjeldenfeltet. Og hvis man holder på med ting som man ikke finner informasjon om der, så er det også fint å melde tilbake. Det kan da meldes til en egen koordinator som sitter på Nasjonal kompetansetjeneste inne på Ullevål, eller til oss, og så kan vi ta det videre. Fordi jo mer kunnskap man kan dele, og jo mer informasjon vi får opp på disse sidene, jo bedre kan samarbeidet også utenfor Norges grenser bli. Og det er jo også blitt stadig viktigere med tanke på blant annet det Trine viste i stad, at det nå skjer så mye på dette feltet. I tillegg så kan jeg jo nevne at det var et internasjonalt symposium i Dublin, som var dagen før denne store konferansen som heter ICCBH, som er den internasjonale Conference for Children's Bone Health, og de hadde da fått en hel dag i forkant hvor de hadde dette symposiet. Dessverre så rakk ikke jeg å få med meg hele, fordi jeg fikk den invitasjonen etter at flybillettet var bestilt, og det var ikke bare å få nye billetter. Men det ble et veldig godt symposium, og de tenker å videreføre det. Informasjonen for dere som jobber med XLH, at det er verdt å få med seg. De hadde mange av disse internasjonale kapasitetene til å snakke. Og nå tror jeg vel ingen av dere var der, så vidt jeg vet, så det er greit å være klar over at det kommer tilbake.
Dette en fin slide som jeg har lånt med fosfat, og det ganske naturlig å starte med fosfat, siden det sentralt i hele denne diagnosen. Og det å huske på at det viktig i mange prosesser. Det viktig for skjelettet, det bidrar til energioverføring i de fleste cellene våre, og det finnes i blod, hvor det transporteres, og hvor det også har en virkning på saltbalansen. Det greit å huske som et utgangspunkt, og denne gangen har jeg brukt riktig molekyl. Jeg hadde nemlig lagt inn et helt annet molekyl når vi startet på mandag. Så hva eksponert hypofosfatemi eller XLH? Og vi har nå innsett at det viktig at man kanskje bruker både XLH, men også hypofosfatemisk rakitt, fordi mange av brukerne hadde ikke hørt om XLH før de hørte det hos oss. Så det fortsatt litt sånn at man bruker synonymene og ikke helt konsekvente på det. Men det jo da en arvelig tilstand som relatert til lave nivåer av fosfat i blodet, og derav hypofosfatemi. Og naturlig nok så blir det jo da muskler, skjelett og også tenner, som vi skal få høre mer om etterpå, som påvirket, og i varierende grad og i ulike kombinasjoner. I denne gruppen, som i alle de andre sjeldne skjelettgruppene, så det stor grad av heterogenitet, fra helt milde symptomer til ganske alvorlige symptomer og komplikasjoner. Og det så vi bare i den lille gruppen som vi hadde her, at den heterogeniteten stor. Og det regner jeg med at dere som følger mange barn og voksne har sett i enda større grad. Forekomsten cirka 1 på 20.000. Det den forekomsten som Orphanet bruker, og som da bygger på tall fra ulike land, så de prøver å finne det beste estimatet. Og da fant vi vel ut at det i Norge kanskje kan tenke at det et sted mellom 200 og 300 som har diagnosen, så at det behov for både god medisinsk oppfølging, og at vi litt samkjørte på det, og at det kanskje også kan være fint å få til en brukerforening i Norge, viktig. Så det dette spennende genet som heter fosfatregulerende nøytral endopeptidase, XPNET, eller FEX, som jo litt lettere å huske på, som påvirket. FEX-genet dekoder for en peptidase som indirekte involvert i spalting og dermed inaktivering av den vekstfaktoren som heter FGF23, og som har en nøkkelrolle i reguleringen av nyrenes håndtering av fosfat og vitamin D. Og personer med XLH de har jo da en mutasjon i dette FEX-genet, som fører til at kroppen produserer for mye FGF23. FGF23 kontrollerer mengden av fosfatet i blodet, og hvis det for mye, så vil det føre til tap av fosfat gjennom nyrene. Og som dere vet, så fører fosfatavfall til lave nivåer av fosfor i blod og hypofosfatemi. Og da får jo det igjen konsekvenser for de delene av kroppen som avhengig av at dette fungerer. Så har jeg en veldig fin figur. Jeg har bare brukt den ene som Ansgar hadde hentet ut på mandag, og som ga et veldig godt bilde til brukerne våre. Han hadde en sånn fin rekke hvor det startet med det vanlige, og så utviklet det seg. Men her ser dere da hovedessensen. Dette med at fibroblast growth factor 23 øker, at det for mye av det, og at det dermed fører til alt for høy utskillelse av fosfat i urinen. Og at det henger sammen med at dette FEX-genet påvirket, sånn at det ikke gjør jobben sin med å bremse reguleringen av FGF23, sånn kort fortalt. Hvis det noen som har lyst til å kommentere, så det også lov. Da må de få lov å unmute den som eventuelt vil si noen ting. Så hvis vi ser på de symptomene som først og fremst gjelder for barna, så det at det forsinket og disproporsjonal vekst. At man kan se kraniosynostose med sammenvoksninger av disse sømmene i skallen. Denne forsinkede skjelettutviklingen gir jo også motorisk påvirkning, sånn at
de får en forsinket motorisk utvikling, og at man ofte kan se gangforstyrrelser, og at hos noen så kan det være det første man ser, denne vaggende gangen som er litt sånn kjennetegnet når de går bortover. Og så er det jo da rakitt hos barna, som gir deformering av knoklene på grunn av fosfatmangel og mangel på D-vitamin. Når det gjelder symptomer som gjelder for både barn og voksne, så er det jo det at vi ser at de er kortere enn normalbefolkningen, eller gjennomsnittshøyde for kvinner og menn. Og det synes vi så ganske godt på den gruppen som var her også, at de var kortere enn vanlig. De har en del deformiteter, og særlig da i de vekstbærende lemmene. Tannabsesser og hull og så videre, det kommer Ole Rasmus tilbake til om litt. Osteomalasi. Vi ser at de har mye ben- og leddsmerter. Og alt dette kommer jo også frem i de studiene som Trine viste til, som har vært gjort mer systematisk, og som bekrefter mye av det man både har sett og har hørt tidligere. Leddene blir ofte veldig stive. Mange har muskelsmerter og er også ganske svake i muskulaturen når man tester dem. Noen har chiari malformasjon. Og så er det dette med gangforstyrrelser som jo gir varierende funksjonstap. Og generelt dette med nedsatt helserelatert livskvalitet. At de skårer lavere på de standardiserte skjemaene som brukes rundt omkring. Når det gjelder de voksne, så er det dette med brudd. Eller kanskje enda større grad dette med pseudobrudd. At man kan se bruddlignende forandringer i de lange rørknoklene. Mange utvikler osteoartritt og får vondt av den grunn. Og også disse ekstra osøse kalsifiseringene som kan komme i nærheten og rundt sener og ligamenter, og både gi smerter, men også dårligere funksjon. De har ofte smerter i festene på sener og ligamenter, som gjør at funksjon og trening kan være smertefullt. Noen utvikler spinal stenose. Vi tror vel kanskje at det er mindre spinal stenose nå enn det var for den generasjonen som nå har passert 30-40, hvor man kunne se mer av det enn det vi ser i dag. Hørselstap. Noen av de vi hadde brukte også høreapparat. Evnen til å jobbe. Det står ofte beskrevet at de jobber redusert. Og så var det det med osteomalasi, som også gjelder alle som nevnte så vidt i stad. At de har redusert innhold av kalsiumsalter, som igjen forsterker, og som gir demineralisering av skjelettet. Det heter jo XLH, fordi det er en X-bundet dominant arvemønster. Og man sier ofte at den mutasjonen er en tap av funksjon-mutasjon. Det er jo litt en sånn norsk oversettelse. Men at ca. 20-30% av disse mutasjonene oppstår spontant. Og når det er en dominant X-bundet arvegang, så er det jo sånn at hvis mor har tilstanden, og dette sitter på X-kromosomet, så kan jo både datter som får dette X-kromosomet, og sønn som får X-kromosomet, får XLH. Derimot, hvis far har XLH, og det sitter jo fortsatt på X-kromosomet, så vil alle døtrene arve XLH, men ikke sønnene. Så det ligger i at det er en X-bundet arvegang. Fokus på riktig diagnose er jo sentralt, og det kjenner vi alle til i alle sammenhenger. Og kanskje det å bedre diagnostikken også på de sjeldne tilstandene, at man får mer målrettet medisinsk behandling, som vi jo nå ser blir bedre og bedre, og presisjonsmedisin er på full fart innover. Og det å forebygge komplikasjoner ved at man har gitt en riktig diagnose tidlig. De fleste diagnostiseres, så vidt vi har sett, og der må jo dere som har sett mange, kanskje dere som følger barna, rundt 1-2 års alder.
Men det vi har hørt også fra noen av våre voksne, jo at de har vært feildiagnostisert eller gått udiagnostisert veldig lenge. Og noen har blitt diagnostisert fordi barna deres har fått diagnosen. Så det med familiehistorie og sykehistorie jo spesielt relevant. I tillegg dette med klinisk undersøkelse og biokjemi. Og i siste instans kanskje en gentest for å bekrefte at det eventuelt en mutasjon eller en forandring i dette X-genet. Kliniske funn, så kjenner dere til at det ofte en progressiv eller progrederende bøyning av de lange rørknoklene, og da kanskje spesielt femur. At det nedsatt vekst, og at det en del andre kliniske tegn på rakitt. Og så det jo dette med å se på biokjemi, at det lav serumfosfat, at det lavt eller normal 1,25-hydroxy-D-vitamin, at man måler for høyt FGF-23-nivå i blodet, og så videre. Ja, jeg tror vi har en liten oversikt over det etterpå i tabells form. I og med at det en familiær tilstand og at det en eksponert arvegang, så vil jo det med familiehistorie være ekstra viktig for å komme i gang med tidlig diagnostikk og behandling. Og at man da gjør denne gentesten for eventuelt å bekrefte diagnosen. Men den ikke nødvendig hvis man har de biokjemiske forandringene, at de til stede. Og da det en tabell, og her det satt inn noen av de andre tilstandene med osteogenesis imperfecta og hypofosfatasi, HPP, for å sammenligne disse forandringene, og på X-bundet hypofosfatemi. Jeg nødt til å ta meg litt sånn vanskelig å se på denne skjermen foran meg her. Men ALP jo da for høyet, mens PLP, som den pyridoxal S-fosfat, nedsatt. Kalsium normal. Fosfat nedsatt. PTH for høyet eller normal. Og vitamin D nedsatt eller normal. I motsetning til for eksempel osteogenesis imperfecta, hvor alle disse verdiene ligger innenfor normalområdet. Med mindre kalsium og vitamin D selvfølgelig kan ligge lavt hos disse men det ikke en del av diagnostikken, sånn som ved eksponert hypofosfatemi. Og nå når vi ser at behandlingen stadig også kan bli bedre, så vil jo det med optimalisering av behandling i barndommen ofte få positive konsekvenser, også ved å hindre utvikling av permanent forstyrrelse i vekstskivene, at det gir bedre slutthøyde i voksen alder, det reduserer risikoen for utvikling av disse artritt-tilstandene og behovet for leddproteser, og ofte sannsynligvis også at man kan bedre tannhelsen ved å komme tidlig i gang med behandlingen. Det tenker jeg også Ole Rasmus kan si litt mer om etterpå. Helt innledningsvis, fordi etter neste pause så går vi videre på det med behandling og oppfølging, og da det flere av dere som også skal få si noe. Men den vanlige behandlingen av XLH jo livsvarig substitusjonsterapi i form av fosfat og aktivt vitamin D3, som dere kjenner til. Og den behandlingen bør initieres og skje i samråd med kliniske eksperter på området når den starter ut. Og det fortsatt dette som førstevalgsbehandling. Og at man følger komplikasjoner, ser på kalsium, PTH, nefrokalsinose, ting som kan være komplikasjoner til behandlingen, og at det følges etter et bestemt mønster som jo skal komme inn i denne behandlingsprotokollen eller oppfølgingsprotokollen. Så har vi den nye behandlingen med burosumab, som dere så vidt har hørt om, og som har en hemmende effekt på aktiviteten til FGF23, som jo den store feilen, holdt jeg på å si, som kanskje den mest spissede behandlingen vi har per nå, da. Og den antatte effekten av burosumab kommer jo av at økt fosfatreopptak i nyrene samt økt produksjon av vitamin D3 gir bedre absorpsjon av fosfor og kalsium i tarmen.
Og det er en mye sjeldnere administrering, og mye enklere enn kanskje dette med fosfat og D-vitamin, som for noen har vært veldig krevende. Vi hørte blant annet at en av deltakerne på kurs hadde vært oppe i 16 tabletter med fosfat, og da begynner det å bli ganske mye. Og det regner jeg med at vi får hjelp til å si litt mer om etterpå. Da har vi kommet dit at denne første innledningen om diagnosen er over, og så skal Ole Rasmus få overta og si litt om tenner og munnhule. Mitt navn er som sagt Ole Rasmus. Jeg jobber som tannlege på Taco-senteret. Et annet kompetansesenter der jobber jeg blant annet med å utarbeide diagnosebeskrivelser for alle diagnoser som vi har. Det er rundt 600 totalt, så det tar litt tid. Nå kommer det snart en beskrivelse for tannhelsepersonell, pasienter, andre, knyttet til XLH og tann- og munnhelse. Jeg synes det er greit å gå gjennom det her litt grunnleggende. Det kan være at tannanatomi og tannutvikling er litt rusten for en del av dere. Kan jeg kanskje begynne med å nevne det at i Danmark ble det gjort en ganske fin studie i forhold til livskvalitet og spesifikt oral helserelatert livskvalitet. Og der fant man at den var påvirket i ganske stor grad, ganske negativt, når det gjaldt personer med XLH. Ganske mye mer enn personer med både mildere OI og moderat og alvorlig OI. Så det gjør at man burde være ganske bevisst på de her tannproblemene som dukker opp ved XLH. Men hvis vi går til tennenes oppbygging, så består det av fire ulike hovedtyper vev. Det er emaljen, som er veldig høyt mineralisert, 96% mineralisert. Den tiende, 70% mineralisert, det er det her gule som dere ser i midten av tannen, med små kanaler, eller tubuli, som går ut mot emaljen. Og helt innerst så ser dere pulpa, som er sånn her løst nevrovaskulært bindevev. Og pulpa og dentin, det samarbeider veldig mye i forhold til hvis det kommer bakterier i området. Eller hvis man gnisser tenner, for eksempel, så bygges det hos friske opp nytt dentin for å beskytte kroppen mot de her påvirkningene utenifra. Rundt roten så har vi noe som heter rotsement. Det er også mineralisert, omtrent som dentin, litt lavere. Og alle de her tre vevene, emalje, dentin og rotsement, påvirkes selvfølgelig av fosfatnivået i serum. Og tennene, de begynner jo å dannes i uke 30 i graviditeten. Da begynner man helt på toppen, og så utvikles de gradvis nedover, der de selvfølgelig først de primære tennene, eller melketennene. Og så fortsetter det her til omtrent 12 års alder, når 12-årsgjeskene kommer. Så kommer visdomstennene også, men de er jo litt mindre viktige i vittet. Så i hele denne perioden så vil det jo være et lite problem om ikke det er tilstrekkelig med fosfat og kalsium i blodet. Og så kommer vi til tannanatomien ved XLH. For det man ser er at den tiende, det her vevet som er mellom pulpa og den harde emaljen, det er veldig porøst, har mye åpninger hvis man analyserer det i mikroskop. I tillegg så ser man at det ofte er bruddlinjer i emaljen, ikke hos alle, men i veldig mange tilfeller. Det ser ut til å komme mer og mer og mer av de bruddlinjene, og det blir en inngangsport for bakterier inn mot pulpa. Og da hjelper det ikke at pulpahornene, eller pulpa, kan være veldig stor og gjerne ha sånne lange armer som går opp mot det vi kaller emaljedentingrensen. Så da blir det veldig kort vei for bakteriene å komme inn i tanna. Rotsementen, som ligger på utsiden av roten, den kan være hypoplastisk, og det påvirker festet
til tennene og motstandsdyktigheten mot bakterier som legger seg opp ved tannkjøttet og migrerer ned langs med rotoverflaten. Til sist så er det i varierende grad rapportert emaljehypoplasier, det vil si groper eller furer i emaljen, der hvor det rett og slett mangler litt emalje, og det er jo også noe som ikke er så gunstig når man har et svakere dentinvev like på innsiden, så det blir kortere vei for bakterier å komme inn i tannet. Og nå nevnte Lena karies, og det er litt vanskeligere å knytte det til XLH, selv om man ser det i økt grad. I noen tilfeller så derfor fokuserer jeg ikke så mye på det, men de andre faktorene som gjør at det er lettere for at bakterier kommer inn i tenner. Absesser, de utvikles jo på grunn av stort sett på grunn av disse bakteriene. De kommer i tenner som tilsynelatende ser helt fine ut. Man kan som regel ikke se de her bruddlinjene i klinikken. Og man ser at medisinering har en effekt i forhold til utvikling av disse absessene. Absessene er altså betennelser og inflammasjoner som oppstår typisk rundt rotspissen eller i nærheten av rotspissen av tanna. Og de kan komme i veldig mange ulike former. De kan være ganske små, eller de kan være ganske store og utvikle seg til en cellulitt som gir en veldig stor hevelse. Og kan i noen tilfeller være ganske alvorlig. I alle tilfeller er tannabsesser noe som oppleves som ganske plagsomt for alle som må gå igjennom det. Av de som ikke har fått medisinering i det hele tatt, så har man et tall på 75% som opplever alvorlig grad av tannsykdom, da er alvorlig grad 5 absesser eller mer gjennom livet, og det er relativt mye. Og det gjelder altså de som ikke har fått noe behandling, medisinsk behandling gjennom hele voksenlivet sitt. Hvis man får behandling 100% av voksenlivet sitt, så reduseres det tallet til 47%. Og dette gjelder altså calcitriol og fosfat. Med burosumab så har de første dataene kommet ut. Det er jo stort sett barn, og det er jo stort sett pasienter der hvor calcitriol og fosfat ikke har hatt tilstrekkelig effekt. Så tallet er litt sprikende. Men det ser ut til at det er generelt litt mindre absesser hos personer som får burosumab i stedet for calcitriol og fosfat. Men det er noe man må følge med på videre, og det man mistenker er det at i tenner så er det noe som er knyttet til FEX-genet, som ikke går via FGF23, som påvirker hvordan de her medisinene fungerer. Man har blant annet sett på et protein som heter osteopontin, men man vet ikke så veldig mye om det her ennå. Så det er et interessant område å følge med på videre. Når det gjelder tannhelse, andre mulige funn, der er det ganske mange ulike som blir presentert i ulike artikler og kasuistikker. Forsinket tannfrembrudd, det påvirker bittet. Bitteutviklingsfeil kan også komme som et resultat av kraniosynostose. Kjeven og kranieutvikling er jo ganske tett knyttet til bitteutviklingen. Man ser at opp mot 90% av de med XLH de går gjennom kjeveortopedisk behandling eller tannreguleringsbehandling. Korte røtter er nevnt hos enkelte, det ser vi hos en del andre skjelettdysplasier. Og så er det uvanlig benstruktur. Alt det her påvirker jo opplevelsen av tannproblemene som man har og behandlinger som skal gjøres. Og så kommer vi til behandling. Det går veldig raskt igjennom det her. Det er jo veldig viktig at pasienter som har litt svakere motstandsdyktighet mot bakterieinfeksjon i tenner,
at de har veldig god plakkontroll, at de rett og slett rengjør tennene veldig godt, og at de får tilstrekkelig med fluoridtilskudd i form av munnvann, spesielle tannkremer hos tannlegen eller tannpleier, at de får styrka det ytterste laget av emaljen så mye som mulig. Hyppige innkallinger, der anbefales det litt ulikt. Vi ser at i USA så har det blitt anbefalt opp til 4 ganger per år for kontroller for å følge med, og ellers så er det stort sett 2 ganger per år som er anbefalt, men det blir jo en individuell vurdering, for det er jo en 25% som antageligvis ikke har så store problemer med tennene i det hele tatt. Så variasjonen ser man også i munnhulen. En annen ting som er en interessant behandling, kanskje en veldig fin og lett behandling, det er forsegling av tannkrone. Det vil si at man legger et flytende, tynt plastmateriale helt ytterst på tannen, det vil si på emaljen, sånn at man forhåpentligvis forhindrer bakterier fra å komme inn fra eventuelle sprekker som kan være i emaljen, eller små hull. Rotbehandling, det er neste steg. Da må man gå inn i pulpa, rense ut bakteriene som har kommet inn der, og da går man stort sett ned til rotspissen, men det finnes en del ulike tilnærmingsmåter. Kommer an på alder, kommer an på problem som pasienten har. Men i prinsippet så går det ut på å gå dypere inn i tannet for å fjerne bakteriene derifra. Dessverre har prognosen for rotbehandlinger via XLH viser, i hvert fall via enkelt kasus, viser å være ganske usikker. Og da ender man ofte opp med å ta bort tannet, og det vil si en ekstraksjon. Det må gjøres ganske forsiktig i og med at benet kan være, eller er, litt lavere, litt mindre mineralisert. Og for å erstatte tenner, hvis det er aktuelt, så er det jo i en del tilfeller aktuelt å sette inn implantater, det vil si titanfiksturer eller skruer som opereres inn i benet. Men der må man også være veldig bevisst på benstrukturen ved XLH, og så må man se om man skal prøve å ta i med det her i forhold til medisinering. Periodontalbehandling, det vil si behandling av tannfeste, det går i bunn og grunn ut på å fjerne bakterier, og i noen tilfeller prøve å stimulere til regenerasjon av vev rundt tennene. Og det er noe som er studert i veldig liten, veldig begrenset grad når det gjelder XLH, men man antar at det er en ganske stor andel som har større eller mindre grad av festetap rundt tennene. Og festetap rundt tennene vil si festetap rundt røttene, at benet rett og slett trekker seg nedover, og det er jo på grunn av at rotsementen som er på utsiden av roten, den er hypoplastisk, og bindinga, eller forankringa til benet og tannkjøttet, gingiva, det er litt dårligere, så man er i større grad utsatt, så derfor er det en annen problemstilling som man ser. Tannregulering, som nevnt i stad, en ganske stor andel, nesten 80-90%, og det kan sammenlignes med i normalbefolkningen, så behandles vel ca. 30%, eller vurderes at ca. 30% behøver tannregulering, og da er det ganske høyt antall. Men det er igjen basert på veldig lite data, og ikke fra Norge. Det var det. En veldig kort introduksjon til det vi vet om XLH og tenner. Som sagt, vi har utarbeidet en diagnosebeskrivelse. Den skal leses av noen flere før det blir publisert på TACO-senterets nettsted. Og der kommer mye av det som er nevnt i denne presentasjonen til å være utdypet. Så da er det bare å besøke vår nettside, eller ta kontakt. Som Lena sa, så er det jo mange av dere som kjenner oss veldig godt, og noen som ikke kjenner oss noe særlig, så dere får heller tåle å få litt gjentakelse på hva vi er på TRS. Men vi er da under paraplyen Norsk kompetansetjeneste for sjeldne diagnoser, også NKSD. Og vi får liksom mandatet vårt fra departementet og Helse Sør-Øst, og er
og hele skjelvenfeltet jo litt i endring med nye målsettinger og måter å jobbe på, så der det jo ting som skjer hele tiden, så bare å holde seg fast og være med. Men NKSD da per i dag 9 sentre som forholder seg til de sjeldne tilstandene som fordelt og som står her på den lista. Noen av dere kjenner sikkert disse sentrene godt, men vi da ett av dem. Og vi ligger da på Sunnaas sykehus, så vi ansatt på Sunnaas sykehus, men har mandatet vårt fra da NKSD. De som lurer på forankringen og hva som skjer og sjelden strategien og disse tingene kan finne mye på både nettsidene våre og andre steder, så det mulig å bla seg fram på nettsiden og på informasjon her. Hva vi gjør, altså disse 9 sentrene jobber jo litt forskjellig og litt ulik hvor tett på brukerne de står og i oppfølgingen, men på TRS så gjør vi per i dag i hvert fall at vi driver primært med kompetansebygging. Samler erfaringer fra både samarbeid, nettverksjobbing, kurs og andre ting som vi skal si litt mer om hva vi faktisk driver med. Vi forsker en god del, begynner å få en imponerende liste, synes jeg i hvert fall, av forskningsprosjekter som vi har gjennomført selv og som vi deltar på ute. Og vi har samarbeid, så dette her jo et eksempel på nettverksbygging og sånt som kjempeviktig for vår del, og håper det viktig for deres del også å bygge nettverk og jobbe videre. Vi har da en god del veiledning og formidling. Tidligere var det mye direkte med brukere, det har vi fortsatt mulighet til, men nå det mer med faggruppene som tar da direkte kontakt med oss, og at vi en diskusjonspartner. Vi holder kurs for brukerne. Nå har vi hatt nettopp da et XLH-kurs, og dette jo også en følge av det. Det ikke så mye kurs vi har lenger, men vi har både da diagnosespesifikke kurs og noe temarettede kurs, altså at vi har på i forhold til arbeidsliv eller skolestart eller andre ting også. Vi har nettsidene våre som vi veldig gjerne tar tilbakemelding på, for det håper vi at også fagfolk bruker en del. Vi legger ut informasjon ettersom vi får den, og lenker også opp til andre steder, så nettsidene kan brukes, tror jeg, enda mer enn det de brukes i dag. Og vi lager da mer og mer film og andre måter å formidle på, altså e-læringskurs og andre ting som vi involvert i. Så det spennende for oss, og forhåpentligvis spennende for de der ute, å finne et format som faktisk når fram til folk. Så har vi veiledning på telefon, som jeg sa, må være diskusjonspartnere, tror vi det vi best på, og kunne drøfte problemstillinger, så ikke alltid vi har svaret, men at vi peker i riktig retning. Og tidligere hadde vi mye utreiser, det har vi ikke like mye av, men nå har vi en god del videokonferanser, at vi kan delta på møter når det hensiktsmessig, både med tjenesteapparatet og med brukeroppfølging, da.